So schick aus dem Video, ne? Liten kid som kommer bare sånn zipline uten sikring. Og så når den ferdig da, det sånn bomster opp, sånn, tar sånn backflip og så henger fast foten sin. What? Og mens alt det der skjer, så brøler han. I trusted you, så sikkert det for en av foreldre. Brøler i full panikk. Hello everyone, the weather forecast has promised us a very pleasant day for football, and that's exactly what we've got. Okay. My name's Derek Ray. Go, Mark. Joining me for commentary on this game is the former Arsenal and England fullback Lee Dixover game, Lee. Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players how important it is to get off to a quick start here, attack the game from the off, game plan, and hopefully we get a good game. Options in the middle. Åh, ja vel, ja. Han har ikke tenkt å gå på skitt, han. Lett å lese. Lett å lese, litt mest. Oi, shit. Slå oss dette. Og så går du. Nydelig. Åh, synd. Far from the ideal cross, keeper's ball all the way. Hvis muligheten er av etter, så bare slår du... Hvorfor går det ikke på? R1 hit, så var det mulig. Ja, ok. Bare prøve på det, og se hvordan det er. Good reactions too. Now, how about the short corner? What a vital intervention. Okay, nice. Arne? Abdullah. Åh... Ja, den ble jo heitet på en av han. Nei, når så var han sprang, så jogger jeg bare for ikke du heitet på noe. Men, det hjelper ikke. Takk, se. Får jo 100 meter på høyre siden. Det blir jo det. Ja! Fy faen. Brukte jeg alle musklerne i hele kroppen på... På å trykke på en kram. På å trykke på rømning. Jeg liker at vi... Men etter den rundingen ble jeg trykt ned for å si det sånn, da. Jeg var sånn fortvilt om en gang. Oi, nå kjører jeg på da. Nei, du bare bomba deg i defense, da. Nice. Åh, synd. Det var liksom så lang, da er det perfekt, liksom, sånn. Åh! Ble den noe sånn anal-skru på? Nei, det var den min. Anal-skru? Anal-skru på. Er det i stående? Jeg tror den er helt voldig, i hvert fall. Åh, sorry. Vi måler. Da. Ja. Synkronisert for faen. Nei, jeg skulle sagt det for at jeg gikk på første. Synkløping, det er en ting. Hva er det nå da? Alle synker! For hva? Veldig lenge siden. For å være for god. Men det er ikke så kast da. Jeg liker at det kom borti litt. Borti en motstander og så skade. Deilig. Deilig. Ja. Nei! Åh! Jeg synes ikke torpe. I nesten midt i 20 år der da. Skummelt. Åh, herregud. Stigge spiller. Hvis han er mot, ok, der får ikke jeg rødt. Snakker jeg ikke. Nei. Hæ? Nei, det er gult. Kom an da. Ja, to gule redder.
Nei! Hva har du gjort? Ikke trykk. Hva har du gjort? Ok, så da er det vi leder fortsatt da. Til meg. Bare skåre. Det er nice. Altså, vi fer da. Den første taklingen min var ikke rett kort. Nei, gul kort. Der er det utsegningen. Ja. Ok. Vetle, hvis det er mye rom på midten bak meg, så kan du bruke det rommet for å spille med. Finn ut hvem av dere som er captain for det første. Ja, det er meg. Ok. Nei, det er meg. Ah, ja. Ja, men sånn er det nå. Ja, fordi det, den personen var styrkeeper, så ja. Jeg er bare glad ikke med, for jeg vet ikke hva som var styrkeeper. Jeg har holdt en trekant. Nei, fuck! Jeg så dommeren, eller linjedommeren, bare ja. Lagkamerat. Hva er trøya? Blir fort nedrykk. Ja, men... Fredrik gul kort på første takling en gang. Jævla pikk. Mark? Jeg skulle sendt det til blå, men det gikk noe helt annet vei. Mark, bær din feil. Bær din feil! Sier vi. Nei, det var mitt feil, så nå skal jeg gå ultra beast mode. Gi den jækla ballen. Spring, blå. Mark, du er ikke gutt! Nå skal jeg gjøre det bra! Mark fortsatt akkurat sånn, det er deilig! Deilig fotball, mm! Bra, det er det godt igjen, Mark. Hva er det greier du, Mark? Hva? Jeg ser ikke. Aqua fresca. Abdullah. And just 1 minute of time added on for stoppages. Well, a smart enough no attacker able to touch it. Man, nå er sånn gang straks over. Offensivt. Ah, shit. Åh, halftime. Jeg så klokka. Vent, er spillet slutt, eller? Nei, ok. Jeg trenger briller. Spillet slutt. Nei, for en måte å si det. Ja, nei, ja, men jeg så 90. En minutt på 90. Jeg tror jeg trenger briller. Came to nothing in the end. Abdullah. Beautifully weighted ball. And nobody there to pick him up in the center. Skal ikke være mulig. Åh, det er kanon. Åh. Ja, men du ser hvor effektivt det er å slå den opp på kanten der. Ja. Bra. Jævlig bra. Jeg sitter på Seymar og holder og ultra cola. Jeg blir ignora som faen. Hva ser det låte som med det jeg gjorde nå, da? Oi, ikke hens. Abdullah. It might be on for them. He got in the way of that cross. Ja, han flyttet ut keeper. Over it comes. Oh, come on da. Defended well. Well, he made sure there was absolutely... Oh! Shut up! Og det... Og det hatt... Mining jo. Da kom... Og det er Patrick.
Ja, det är det samma. Ja. Den kommer ut då, det är det bästa. Att skapa en. Jag tror inte får ni inte stå när han kommer ut. För det är en fyrkant. Det har varit för hat, eller kan jag den inte bara få bygga? Nej, inte. Det kunde ju ha blivit kola på någon andra heller. I don't believe you. Det kan faktiskt hända det var att det kom. Det var väl. Jag tror inte det. Där bak var Liverpool nummer 2 för idag. Man kommer det bajna mig. Jag känner så att det inte går om. Ja då. Ja. Ja. Harman har lång stå. Vi tränger ju för cam länge. Anders går vänster back. Okej. Hallå. Nej, så var något fler än gang. Ja, jag driver och analyserar och spelar. Jag ser att det där det manglar något då. Så... Ja. Kom igen, punktera då! Oj. Nej. Släpp på det här våldsamt då. Damma! Frisbarn! Denied. Ja. Men ni så kornarna var folk sitt effektiva. Jag öppnar om det. Fan, jag ska aldrig spela med mig. Jag ska vara backs och fyllt i. Fan, Där ja. Vinka där. Arne. Nummer någon vita kroppar. Vill jag ha mitt? Jo, inte så många kvit gjuta på ditt lag där, de har. Keepa. Oj, den ene. Där ja. Offside. Got him. Flip. Run. Oh, shit. Får det säga. Det var dritspilt bra av mig. Dritspilt bra.
Ja, dritfilt bra av mig. Dritbra av Norge också. Det är kreds till oss som backar och inte så måste kreds till mig som skårter nästan körmål. Men ni säger vad du, eller vi säger vad du. Mark säger vad du.